Vi avbryter programmet for å sende Tapper, den pysete hunden. Med Tapper, den pysete hunden. Tapper ble forlatt som valp og funnet av Matilda, som bor midt i Ødeby med sin mann Rasmus Knot. Men det skjer skumle ting i Ødeby. Det er opp til Tapper å redde sitt nye hjem. Dystebisse! Du dummer meg ut! Forsøkskaninene. Ikke salt nok. Hvis du hadde kjøpt en støvsuger til meg, Rasmus, så ville det ikke vært så støvete her. Vi trenger ikke noe støvsuger. Det er bare du som ikke kan feie. Jeg har svaret på alle dine huslige problemer. Har du? Det vil være meg en stor ære å skumme av suppen din, sir. Suppa mi er helt fin, gå ek! Ja, slett ikke verst, men det er fortsatt ikke salt nok. Er det greit at jeg stiller noen spørsmål, så blir det lettere å finne den støvsugeren som passer best for akkurat dere. Spesiell allergi? Vel, noen ganger så... To tog kjører fra Chicago klokken 9. Snorker du da? Klør du øynene? Du, herre... Det er faktisk doktor. Doktor Gerbil. Men alle venner mine kaller meg Lulu May. Det er bare én ting jeg lurer på, doktor Gerbil. Disse spørsmålene. Jeg mener... Hvorfor de huleste spør om så innmari tåbelige ting? Vitenskap, mine venner. Det er vitenskap. Så... Bor dere helt alene her ute, milevis fra politi og alle håndhever av loven? Ok, etter mine grundige beregninger så passer denne flotte støvsugeren her perfekt for deres bruk. Tenk dere litt om mens dere hører hvor lydløs maskinen er. Den ekstremt flotte støvsugeren er her ved din frue. Du verden, jeg er så glad at jeg kunne ha ryddet. Ikke vær redd, jeg har alt under kontroll. Alt kommer til å ordne seg, skal du se. Sitter dere komfortabelt? Ja. Bra, det gleder meg. Du er fri nå. Endelig er du fri. Du verden! Hvordan kommer vi ut herfra? La meg få presisere reglene en gang for alle. Dette er min halvdel av loa, og det er deres halvdel av loa. Respekter det, så skal vi nok komme greit overens her inne. Kjærlighet! Du verden!
så det er hit de fører deg. Jeg synes faktisk det var en forandring til det bedre. Flå, dere ser ut som et par fine eksemplarer. Dere skal være forsøkskaniner på noen av de nye produktene mine. Jeg må jo luke vekk barnesykdommene. Jeg gleder meg. Nærmer meg nå. Du verden! Oh!
Tapper, du har reddet oss igjen. Du er den lille helten min, du. Det er min, Lo! Nei, hæ? Oppdrag Redd Sola. Åh, Tapper, har du hentet posten til meg? Det er et tilbud om timeshare-andeler. Alt vi trenger er å dra på en reise. På tid å stå opp, tulling. Hva har jeg gjort? Har det dusjtrakket? Det er jo noe bilde på TV der! Denne informasjonen er konfidensiell, for ikke å snakke om, meget viktig for både menneskehetens sikkerhet og fremtid. Tusen takk! Bla, bla, bla. Jeg tror den mannen med alle gullknappene har noe viktig å si oss. Alle går til! Du verden! Hvordan skifter du kanal på denne greia? Skjønner ikke dere idioter norsk? Sola kommer til å slukke. Og det skal dere forhindre. Alt dere trenger ligger i den kofferten der borte. Det virker som en vanskelig oppgave bare for å få en timeshare-andel. Det er sånn de lurer. Man må lese den lille skriften. Om dere tre ikke gjør noe, vil sola først bli helt rød før den slukker for aldri. Hva så? Ja, hvis det er noen som må reparere sola, så kan det jo like gjerne være oss. Nei, hold kjeft, du. Dere må ordne opp i problemet før klokka har telt ned til null, idioter. Nei, nei, din romtulling. Trykk på skift, og så på enter. Ha! Folk går på limpinnen hver eneste gang. Ok, romgeni. Dobbeltklikk på ikonet som ser ut som en liten hund. Ha! Du er jammen lettlurt. Hei! Får du meg hatt min? Dusjende romtoalett! For et forferdelig møkket romskip, dette. Nå innbilder du det ting. Det var det kalkun på tube.
vet ikke. Mathilda, hør du hva jeg sier? Selvfølgelig oppfører Mathilda seg rart. Hun er jo sperret inne her sammen med dere, ikke sant? Ha! Akkurat hva som feiler, Mathilda. Jeg vet også hvordan du kan redde både henne og Sola fra undergang. Alt du trenger å gjøre er å... Menneskene er tydeligvis ikke fornøyde med å bare ødelegge sin egen verden. De må tydeligvis ødelegge verdensrommet også. Vel, om Sola vil slukke, så la den få lov til det. Vi liker oss i mørket, så stikk og kjøp deg et par kraftige lommelykter. For snart blir det mørkt, din idiot, Jorbo. Flink pis.
at timeshare-andelen var på Mars. Men det var jo snilt av generalen å sende oss huset vårt. Fuller! Gjørsene! Halifax! Vikke, vikke, vikke! Kampen er ikke engang begynt fra min side!